Hvordan er det å være mamma til en YouTuber som er så populær? Populær, ja. Vet du, det er veldig morsomt. Det er det, ja. Men jeg må innrømme at jeg oppdaget ikke det ordentlig før, altså jeg hadde jo skjønt det, ja. Men jeg fikk føle det på kroppen da vi var på... Spillexpo. Spillexpo. Vi var på Spillexpo. Da kom jeg dit. Ja. Og møter Elias, og der er det jo masse ungdommer og barn, ja, som springer etter deg overalt. I love little girl.